Se på den kukken da. Åh. Vi tar den da. Åh, det blir jätterolig, Gustav. Se på den korven der, Gustav. Du, normalt skal vi leke litt hitmanel. Åh. Ja, du er bare helt rå i romskipas. Du er så kul. Ok. Da hopper du opp, kom igjen. Men hva med melke? Jeg driter nå i den melka da. Husk på. Ah. Du skal jo på hemmelig oppdrag. Oh. Du er selveste agent 47. Okay. Du er bare helt rå, du. Jeg får gåsut på kukken, jeg. Ok, Fyrlandet takker deg. Bla, bla, bla. Er du klar? Jo, jeg en, er klar. 1, 2, salabais. Wow! Du steiker, salabais. Jeg flyger. Det er jätteroligt. Oi, sånn. Ok, takk for det. Jo, jeg kan se sirkus herifrån. Jo, jeg kan se min hem, Gustav. Det er jätteroligt. Deilig, ass. Jag kan se min hem härifrån. Ja, kämpefint. Är det Marianne Lund? Ja, sexy i hvert fall. Uppdrag är fullfört. Jag kan inte se något, Gustav. Är du här då?